Da starter vi på'n igjen og skal se litt på hvordan en sånn pivottabell kan lages. Vi skal begynne med å se på hvordan den ser ut når den er ferdig. Da husker dere at vi sa dette med å analysere i tre dimensjoner. Her er det salg av bakevarer en nå analyserer. Og da har vi 1, 2, 3, 4 forskjellige butikker som disse bakevarene blir levert til. Og så har vi, så det er den ene dimensjonen nå, det er hvilken butikk er det vi leverer varer til. Og så den andre dimensjonen, det er hvilken dag, hvilken ukedag leverer vi varer til disse butikkene, så den kommer nedover i tabellen. Og den tredje dimensjonen, det er de tallene som står i tabellen her, og det er vel summen som en har solgt varer for, altså det som står i denne ruta nå, blir det en har levert til butikken på Fjell mange mandager, oppsummert alle mandager, det en har levert til butikken på Fjell. Og her er det en har levert til Fjell på tirsdager, onsdager. Her er det en har levert til Klepsvik på onsdager. Så du kunne nå godt ha tenkt deg at den tredje dimensjonen som du plasserer inn i rutearket her, det var søyler som hadde en høyde tilsvarende det tallet som står her. Men det kan vi har jo ikke den tredje dimensjonen når vi er på skjerm eller på papir, så derfor må vi nøye oss med å skrive et tall her og klare å sammenligne de tallene. Men da skal vi kikke litt på hvordan rådataene så ut som er brukt for å lage denne oppsummeringen av salget til forskjellige butikker på forskjellige ukedager over en lang periode. Og der har dataene sett ut slik som dette. Ja, det var kanskje ikke en lang periode, men det er salg av forskjellige varer, ja, akkurat. Kanskje det er en uke da. Skal vi se. Da har du en tabell der du har ukedagene nedover. Her står det noe om leveranse, og det så ut som om det var to leveranser. Jeg vet ikke om det betyr at de leverer brød både på morgenen og ettermiddagen til disse butikkene, er det mulig det? Så i hvert fall nummeret på leveransen kommer i kolonne nummer 2, men det var det sett vekk ifra i den oversikten vi hadde på den forrige sliden. Så kommer de forskjellige butikkene som selger brød nedover her. Så kommer brødtype, det var også, hadde vi også sett vekk ifra i den oversikten vi hadde bare summert salgsbeløpet med for alle typer brød mandag til Fjell for eksempel. Så det tallet vi fikk, det var sannsynligvis summen av disse. Det er mulig det var flere mandager til Fjell nedover, og det kan det. Det var leveranse 2, ja, ikke sant? Så de også var med i disse tallene. Så du har, det betyr at her har vi mer enn tre mulige dimensjoner. Vi har ukedagen, som var en av dimensjonene våre. Vi hadde utsalget, som var den andre dimensjonen. Og så hadde vi dette salgsbeløpet som vi da summerer. Så summen av salgsbeløpet, det ble den tredje dimensjonen. Men i tillegg så kunne vi nå ha jobbet noe med å sette på hvor mye grovbrød en selger, og hvor henne, og hvilken dag. Og vi kunne også ha sett på hvilken av disse leveransene er det som der er med mest eller minst varer. Så her gir det oss mange muligheter. Og det som nå er så fint, det er at vi med noen korte grep kan velge hva vi vil gjøre av analyser. Så da tror jeg at vi skal hoppe over til regnearket og se på eksempelet her. Skal vi se. Da kikker vi her på datagrunnlaget som jeg har kopiert fra nettstedet til PC-bruk 1. Så hvis dere googler PC-bruk 1, så finner dere nedlastbar fil med disse dataene. Men jeg skal også legge ut eksempelet mitt etter forelesning, så dere kan hente det og jobbe med det hvis dere vil. Ukedag, leveransenummer, hvilket utsalg, brødtype og salgsbeløp.
Og her er det da, for at dette skal funke, så kan vi ikke ha åpne ruter og sånn, så vi må på en måte fylt ut alt. Du kan ikke bare ha en einer der, og så er det tomt her, slik som det var i de fiskedataene våre, ikke sant? Der hadde vi kommunenavnet, og så stod det ingenting, det var tomt, for da skulle vi liksom skjønne at det gjaldt Kristiansund kommune, for eksempel, eller Herøy, eller hva det nå var. Men her må dette være fylt ut. Så dere ser at det vi gjorde med vasking av det datasettet, gjorde på en måte det der fiskedatasettet vårt klart til bruk for en pivottabell. Og det skal dere få prøve i den neste obligatoriske øvingen. Da. Men nå, hvis jeg nå vil lage en pivottabell, så merker jeg det området der jeg har disse dataene. Jeg husker ikke helt hvor lang denne var nå, vi får se. Og det trenger ikke være sortert på noe vis. Det er bare at jeg har fylt ut data for alle de dimensjonene jeg kan være interessert i å jobbe med. Og så merker jeg de dataene, og jeg velger sett inn fanen her oppe, og sett inn en pivottabell. Og da spør han hvor jeg vil ha den plassert henne. Nå ser du at hvis jeg ikke orket, altså hvis dataområdet var så stort at jeg ikke kunne ha merket det, så går det an å skrive inn her, slik som jeg har gjort før, hvor det dataområdet er. Jeg kan også faktisk bruke eksterne datakilder, for eksempel en data fra en database, og behandle og jobbe med i en pivottabell i Excel. Men det skal ikke vi gjøre. Nå skal vi har valgt området ved at vi har merket det. Og så er spørsmål hvor han da skal plassere pivottabellen. Og her tenker jeg at det egentlig er like greit å ha den på et nytt ark. Da oppretter han et nytt ark til å putte den inn i, hvis jeg velger det. Så jeg gjør bare det. Hvis jeg velger et eksisterende ark, så må jeg fortelle hvor på dette arket, for eksempel, vil jeg at pivottabellen skal være. Vi lar han bare gå på et nytt ark nå, og klikke OK der. Og da ser dere at han har laget et nytt ark som heter Ark 1. Og foreløpig er ikke her så mye et pivottabell, men det jeg nå har fått opp her, det er en feltliste som gjør at jeg kan velge nå hvilke ut av disse fem kolonnene med data, som nå utgjør på en måte fem dimensjoner, hvilke av disse er det jeg vil ha med i tabellen. Og hvis vi nå skal lage den som hadde på den PowerPointen, så var det vel ukedag som var med, var det ikke det? Og utsalg og salgsbeløp. Og så lar jeg bare de andre bli stående igjen her foreløpig, men det er ikke noe problem å etterpå gjøre om på valgene mine og velge noe annet. Skal vi se. Da, når jeg har huket av deg, så havner de feltene litt sånn mer eller mindre tilfeldig nede i det området her. Og vi ser at nå setter han igjen i gang med en gang og lager denne pivottabellen. Og det han har gjort nå da, er at han har summert mandag for de forskjellige utsalgene under hverandre her. Og så har han en totalsum for mandag. Så har en tirsdag, totalsum, og for de forskjellige utsalgene unna. Så nå er det liksom det som er bare tilfeldig blitt valgt. Og da kikker vi litt bort hit, ikke sant? Ukedag, utsalg. Ukedag, utsalg. Ukedag, utsalg. Dette er nå radene i tabellen min. Skal vi se hvis jeg bytter om på rekkefølgen på det, hva som da skjer. Da får vi summert alt salget jeg har på Fjell over en hel uke. Her står for de forskjellige ukedagene. Nå tar han først på, så kommer Foldnes, altså han velger først nå disse utsalgene, og så splitter han det opp etterpå i dager. Så bare ved å velge rekkefølgen her, så kan jeg splitte sånn. Men jeg kunne jo også ha lagt dette til en mer todimensjonal tabell,
Og da kan jeg dra for eksempel den utsalgetiketten over hit til kolonneetikett. Og da får jeg, slik som det var på den powerpointen, at jeg får utsalgene bortover og ukedagene nedover. Og så legger dere merke til at han summerer denne tabellen begge veier. Han summerer her alt jeg selger på mandager, alt jeg selger på tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, bortover sånn. Så summerer han også kolonnene, så her får jeg summen for alt som er solgt på Fjell, Follnes, Jakob, Klepsvik, og så får jeg totalsalget i den ruta der. Så den ruta vil være summen nedover, og den bør da stemme med summen bortover også. Det skal bli samme sum, enten du summerer ned eller bort de her siste linjene. Skal vi se. Og da har jeg muligheten til å velge. Jeg kan jo snu om hvis jeg vil det, og ha utsalg der og ukedag der. Det er en enkel måte å gjøre pivotering eller sånn omsnuing på, og bare bytte om de to. Og hvis jeg i stedet for utsalg, så vil jeg ha brødtype, så kan vi jo gjøre sånn, og så kan jeg se hvor mye brød jeg selger på de ulike ukedagene. Sånn? Da har jeg brødtypen her, så summerer han så mye selger jeg for i grovbrød, nei, bondebrød var det på mandagen, så mye bondebrød om tirsdagen. Og jeg kan bytte om de, hvis jeg vil. Og ønsker jeg å ha, ikke ukedag, men utsalg, og se på, se her, hva slags brødtyper de selger mest, mye og lite av på de forskjellige utsalgene, så kan jeg få det opp på denne måten. Og vil jeg ha både splittet opp i utsalg og ukedag, så er ikke det heller noe problem. Men da må vi tenke på hva som er ryddig å se på igjen. Nå må vi bruke litt mer sånn tankevirksomhet for å tolke tabellen, ikke sant? At her er summene på Fjell for de forskjellige bakevarene, og så er det splittet opp her nå i, slik at jeg får se hvor mye de selger på de ulike dagene. I utgangspunktet så har han nå tatt og summert, vi ser her at her står det summer av salgsbeløp sikkert i denne verdikolonnen min. Så det på en måte det du skal ha i denne verdikolonnen, det er nødt til å være tall. Legg merke til at både utsalg og ukedag og brødtype, det er jo tekst, det er ikke tall. Men det som jeg skal ha som summen her, som den på en måte den tredje dimensjonen som skal vises i tabellen, det må være tall da. Så i den boksen her må det være et eller annet som er tall, men i noen tilfeller så kan du ha flere tallkolonner, og da kan du jo velge litt grann hva du vil ha hit da. Men det må være tall der. Og når man har tall, så er jo det neste greia da at vi kanskje kan gjøre mer enn bare å legge de sammen. Kunne gjort noe annet. Kan vi se litt grann på hva muligheter vi har her. Og da skal vi bare se om vi får. Hvis jeg klikker på den lille pila til høyre her, så ser vi at jeg kan gjøre noe som heter innstillinger for verdifelt. Så nå går jeg dit, og så ser vi at ja, her var flere muligheter enn bare å summere. Jeg kan telle opp hvor mange, det betyr at jeg kan telle opp hvor mange tall er det jeg har summert egentlig nå i denne kolonnen i vårt tilfelle. Jeg vet ikke helt hvor meningsfylt det blir i dette tilfellet her, men noen ganger er det meningsfylt å telle opp hvor mange ganger har jeg registrert noen ting her. Jeg kan regne gjennomsnitt, det kunne kanskje være meningsfylt for oss. Jeg kan finne største og minste tall.
Jeg kan multiplisere, altså finne produkt, og jeg, antall tal, og jeg kan regne standardavvik og standardavvik av populasjon, og jeg kan regne varians. Så her finner dere igjen litt av disse, disse målene vi brukte når vi holdt på med statistikken. Så vi har visse muligheter her også til å gjøre litt statistiske beregninger, i hvert fall å regne ut gjennomsnitt, største, minste, og standardavvik og varians. Og det er ikke så verst det. Kan vi prøve oss på å ta og regne ut for eksempel gjennomsnitt her, bare for å se at det funker. Skal vi se. Det går også an, nå må jeg bare se om jeg husker hvordan dette opplegget er ordnet, fordi at det går an å forandre på det jeg vil gjøre ved å velge feltinnstillinger her oppe, og aktivt felt står det, og her får jeg akkurat det samme valget som jeg hadde ved å høyreklikke. Ja, skal vi se. Jeg tror vi tar vekk noen ting her sånn at det blir litt mer ryddig. Vi kan godt bare vent litt nå. Før vi tar vekk noen ting, så gjør jeg litt sånn omkalfatring igjen. Nå kan vi se på salget på ulike ukedager og på de forskjellige utsalgene våre. Skal vi se om det er gjennomsnitt eller om det er sum, så står det ikke så farlig. Og så legger dere merke til at her er det også en boks som vi ikke hadde brukt foreløpig, og der står det rapportfilter. Og det betyr at jeg nå kan filtrere vekk og tenke at jeg vil ikke se på alle brødtypene. Jeg er bare interessert i, skal vi se, grovbrød, for eksempel. Ok. Og da får jeg se nå salgstallene for grovbrød på ulike, splittet opp i forskjellige utsalg og på forskjellige ukedager. Og nå får jeg vel antall, nei, et gjennomsnittstall for hvor mye de selger for i grovbrød per leveranse hos disse forskjellige utsalgene. Så det dere ser nå er at ved å klikke litt forskjellige plasser, velge, gjøre utvalg av felt, plassere feltene enten som rader, som kolonner, eller inn her i dette filterområdet, og da gjør filtrering av dataene, kan jeg få fram masse informasjon. Og når jeg da i tillegg ikke bare kan summere tall, men jeg kan også regne ut gjennomsnitt og telle, finne største, finne minste, så ser vi at vi har et verktøy som gir oss ganske mange muligheter. Jeg har også mulighet her til å lage et diagram. Så hvis jeg bare nå klikker at jeg vil ha et diagram, jeg kan bare velge et sånn søylediagram, så vil han vise de diagrammene jeg har i tabellen min. Ja, ta utgangspunkt i tallene i tabellen og vise dem i diagrammet. Her ser vi at vi har anvist gjennomsnitt av salgsbeløpene for ulike salgssteder og på de forskjellige ukedagene. Så her er det egentlig, det er nesten sånn at jeg føler at det er vanskelig å gi gode eksempel her. Nå må dere i gang med å prøve litt grann og se hva som er mulig å få til, for det gir oss ganske mange muligheter her til å få både gjort beregninger, til å få visualisert og til å få oversikt over dataene våre i en tabellform som kan være ganske ryddig. Noen av dere har brukt Pivot
tabell i noen sammenheng. Vært litt borti. Ja. Det var, jeg tror det var i fjor i hvert fall at jeg hadde en student som sa hadde brukt en del sånn jobbsammenheng da, når han hadde data og satt og analysert. Så jeg tror at det er et verktøy som er nyttig, og som kan på en måte hjelpe oss til å få system på data i mange sammenhenger i alle fall. Men det forutsetter at dataene våre er tilrettelagt for det, ved at vi på en måte har disse kolonnene med data da. Jeg hadde egentlig tenkt at jeg skulle vise et eksempel til. Det er ja, dette har vi sett, ikke sant, at vi kan få summert, men vi kan også få regne gjennomsnitt, standardavvik, telle opp antall, og det er også noen flere alternativ som dere så, så det er greit, bare være obs på det. Det var i fjor at noen av kollegaene mine som jobber med undervisning i samfunnsfag på Molde videregående skole, de skulle gjøre en undersøkelse. Jeg er litt usikker på hva det var. Jeg vet at de pleier å analysere skolevalget, men jeg tror ikke det kan ha vært det. For da pleier de å bruke NSD Stat, så det må ha vært noe annet. Men de hadde da lest i en bok at det gikk an å bruke pivottabell til å analysere resultater fra en spørreundersøkelse. Og da kom de og spurte hva er en pivottabell, og hvordan kan jeg gjøre dette? Og det, de hadde nok i den undersøkelsen sin gjort slik som var gjort i den undersøkelsen vi har sett på, at de hadde et skjema der sikkert elever på Molde videregående hadde fylt ut og svart på en del spørsmål, og gradert dette fra 1 til 5 eller et eller annet sånt, at lite til mye, og så var det middels og litt grann, og nok så mye og sånt, eller et eller annet, nok så godt, litt godt, jeg vet ikke. Men de hadde kodet og lagt inn dataene sine i et regneark, slik som lignende det regnearket vi har sett på. Og de var nok interessert i å få både gjort en del opptellinger og laget litt diagram, og lurte på hvordan de kunne bruke pivottabell til det. Og da skjønner sikkert vi nå at her må det være muligheter, fordi at du kan regne ut gjennomsnitt, for eksempel, av de forskjellige variablene. Her ser vi gjennomsnitt for to forskjellige variabler, og nå husker ikke jeg hva 1 og 2, ja, det var... Vi skal komme tilbake til hvordan det virker, for her er det sikkert noe med gutter og jenter som har delt opp dataen i. Så der ligger en del muligheter her til å, på en måte, når du først har lagt inn dataen i spørreundersøkelsen din, plukke ut de variablene du spesielt vil se på, sammenligne, splitte opp kanskje, og til å da bruke pivottabellen. Da mener jeg at jeg har gjort et forsøk på det også i dette regnearket, så vi kikker på den nå til slutt her. Det var... litt grann da. Kanskje her. Ja, vi skal, jeg er ikke bekymret, vi skal få det til. Vi må bare trodde at jeg hadde laget den klar helt, men det hadde jeg tydeligvis ikke. Da velger vi den. Og så skal jeg ta og viske meg ut litt grann her som jeg ikke har bruk for.
Og vi tar vekk dette diagrammet. Og så skal vi lage oss en sånn pivottabell der vi analyserer noen av disse dataene. Og nå mener jeg at en ut av disse variablene, der var det spørsmål om kjønn, altså om det var gutt eller jenta som svarte på undersøkelsen, og det kan se, hvilken av disse kan se ut som en sånn variabel, hvor man har bare en og to eller noe sånt. C eller D, hva tror dere? Skal vi bare velge en av dem? Så er det en C, en kanskje er kjønn. Hvor skal i kolonne C nå, så har vi variabel 3, og den er sannsynligvis kjønn. Og så, jeg husker jo ikke hva som er spørsmålene på disse andre variablene bortover, men nå passer vi på at vi får med den treeren i alle fall, og så bare tar jeg et antall variabler bortover her, og vent litt, jeg skal gjøre en ting til. Jeg skal ta vekk disse linjene, for de trenger vi ikke. Så de arkgradene der, de sletter vi. Sånn. Så tar vi med variabel 3, og så bare går vi nedover her et stykke. Hvor mange var det da? 700 rader? Nå skulle jeg huske hva de hette disse radene, men det er med der snart. For så vidt det ikke så farlig om vi kommer til bondceller, så vi bare stopper der, og så sier vi at dette var undersøkelsen vår, og så setter vi inn en pivottabell. Og jeg vil ha den i et nytt regneark, så det skulle være greit. Og da ser vi at nå har jeg fått disse forskjellige variablene opp her som felt som jeg kan velge. Og gjør ingenting at jeg har tatt med mange, for jeg velger jo når jeg skal vise denne tabellen hvilke felt jeg vil se på. Da vil jeg i hvert fall ha med den der variabel 3, siden den nå var de forskjellige, sannsynligvis er de forskjellige kjønnene, så vi kan jo for eksempel gjøre slik. Og så kan vi velge ut et par av de andre variablene. Nå tar jeg nok så tilfellig, for jeg husker ikke hva spørsmålene på de forskjellige er, men vi bare plukker ut et par sånn. Og da er jeg altså nå interessert i å finne ut hva disse forskjellige altså hva som er svart på spørsmål 10, eller variabel 10 og 11. Og da får jeg nå splittet opp i jenter og gutter. Jeg husker ikke hva av de som er hva, men jeg er helt sikker på at 1 og 2 er gutt eller jenter, så er 9 de som har enten tullet eller ikke svart, eller ikke krysset av eller et eller annet. Altså for summen. Og det var ikke så særlig meningsfylt her å legge sammen disse svarene. Så her er det vel egentlig nå gjennomsnittsverdien jeg er interessert i, så da går jeg hit igjen og velger, skal vi se, innstilling for verdifelt, og så velger jeg gjennomsnitt OK. Og det samme gjør jeg her, jeg går på innstillinger og velger gjennomsnitt og OK. Og da får jeg gjennomsnitt totalt sett på disse spørsmålene. Og så får jeg gjennomsnitt for gutter og gjennomsnitt for jenter, hver for seg. Og så, den der nieren, det er et eller annet rart her. Så den tror jeg at det hadde vært veldig greit å få vekk, egentlig. Og da skal vi se, kan jeg bare markere at jeg vil ikke ha med den nieren. Den skal vekk. Sånn. Da får jeg kun med de som er ordentlige svar her, som jeg er interessert i, og får gjennomsnitt av de forskjellige
av de to variablene her. Og hvis jeg da, når jeg har sett på dette, ikke sant, og skriver rapporten min og har fått ned at her har vi gjennomsnittet er sånn og sånn for jenter og gutter, så kan jeg si, ja, vil vite noe om standardavvik også da. Så går jeg inn hit igjen og velger igjen innstillinger for verdifelt, og nå vil jeg ha standardavvik i populasjonen her. Her må en da tenke om en skal ha utvalg eller populasjon. Jeg tror at nå tenker vi oss at vi har spurt alle de vi skal gjøre noe med, som vi velger populasjon. Og da får jeg her standardavvik, og vi ser at det var, i hvert fall på dette spørsmålet, så var det et ganske stort standardavvik, og det betyr at det her må jeg nå i hvert fall analysere mer før jeg uttaler meg for mye. Det var nok ikke så veldig lite her også. Det er, det er ganske relativt stort spredning i dataene, som betyr at det, før jeg kommer med mine konklusjoner om det er forskjell på hva jenter og gutter svarer på disse spørsmålene, så må jeg nok analysere litt mer og bruke noen statistiske analyser her. Men hvis vi da går tilbake til gjennomsnitt, skal vi se hvor vi hadde det der. Og gjennomsnitt, ok. Så kan jeg velge nå at jeg vil ha et sånt diagram. Bare et sånt, et kanskje denne gangen, så vi ser hvordan det blir. Og da ser vi at vi får, ja, det var noe ganske meningsløst når du har puttet de opp på hverandre forresten. Det var ikke noe lurt. For nå får jeg gjennomsnittet for gutter og jenter opp på hverandre, og det gir ikke noe bra bilde i forhold til det jeg har spurt om her. Så her velger vi en annen diagramtype. Den må bli bedre. Sånn. Her kan jeg nå sammenligne. Dette er nå sammenligner jeg de to spørsmålene hos guttene, hvis en var gutt, og hos jenter. Eller jeg kan snu om på diagrammet mitt, skal vi se. Da bytter jeg her, og da får jeg sammenlignet på spørsmål 10, forskjell på jenter og gutter. Forskjell på jenter og gutter på spørsmål 11. Så det er et verktøy som gjør at jeg på en ganske så kjappe måte kan få ut mye informasjon, men jeg må i hvert fall der jeg er foreløpig, som ikke holder på med dette daglig, så må jeg tenke meg nøye om hva jeg vil og planlegge før jeg setter i gang. Så jeg anbefaler dere å sitte og leke dere med. Nå legger jeg ut både dette eksempelet fra spørreundersøkelsen og den der bak affæren til, legger jeg ut på fronter, så dere kan finne dette forelesningen, legger det ut i løpet av kvelden. Og da må dere gjerne sitte og teste ut så mye som mulig ut av de mulighetene som er. Og det vi også ser da, at på dette alternativ, altså verktøyfanen for pivottabell, så ser dere at det her er en del valgmuligheter som går på utforming og litt forskjellig, så det går an å eksperimentere litt grann med. Da er ikke jeg sikker på at vi lærer så mye mer av at jeg driver og tuller mer med disse eksemplene, for jeg tror at det som er viktig for dere nå er å bruke, altså eksperimentere litt grann. Og begynn gjerne med å tulle med disse eksemplene, og så i den obligatoriske øvingen som planen er å få lagt ut i kveld, så skal vi bruke disse fiskedataene fra det der fiskeeksempelet vårt til å lage oss sånne pivottabeller, og så lager jeg noen spørsmål som dere da kan prøve å svare på ved å jobbe med pivottabell. Så jeg skal legge ut
både den fiskedatafil og i vasket form, slik at den er klar til bruk, og noen sånne spørsmål. Så da har dere noe å gjøre på i neste uke i alle fall. Og da skal vi ned og ha og gå gjennom den der oppgaven. Nå er vi 10 minutter før tida, men så vi tar det litt rolig, vandrer ned dit. Begynner ikke før 16:00 i alle fall. Jeg regner med det er noen som kommer til 16:15, så vi får ta det litt rolig. Men vi skal ned på 0:75.